Den som sørger for at alle drar samtidig, er oppsangeren. En stilling som bare Sven Helstrup har i Oslo Lysverker. Legg dere godt på alle mann. Der har du taket på den, ja. Ikke stoppe lorgeten, men hold den i sigen. Den rusler og går. Der har vi taket på. Legg dere godt på alle vann. Vi legger oss godt på alle mann nå. Den rusler og går. Sansetak nå. Vi har tatt den før. Sven Helstrup, du er oppsanger ved Oslo Lysverket. Hva slags jobb er det? Ja, altså, det er å dirigere kabelstrekket da, hele veien nedover. Når vi liksom har flere folk med, da, så er det å stanse og sette i gang strekket etter hvert som strekket skal gå fremover. Altså. Hvor mange mann er med på et sånt strekk? Ja, vanligvis så har vi mellom en 40-50 mann da, som vi får liksom folket fra arbeidskontoret da, som... Men akkurat nå så skulle vi prøve en ny maskin. Derfor er det litt mindre folk her i dag enn det flere er, altså. Hvor lenge har du holdt på med denne jobben? Ja, denne jobben har jeg holdt på i vel en 8-9 år, nærmere 9 år, har jeg liksom vært oppsanger av Oslo Lysverker, som det så pent heter. Er du alene om denne jobben, eller er dere flere? Nei, jeg er alene om det. Så... Vi var jo en 3-4 mann da, altså forut, altså, som har liksom gått etter hverandre, da, så jeg er liksom siste mann da. Så nå ble det vel antageligvis den siste siden vi har anskaffet oss denne strekkmaskinen, som nå skal overta all strekk da. Så hvor langt det strekket er? Dette strekket som vi holder på med i dag, det er 575 meter. Er det et langt strekk eller ja, det andre? Det er vanligvis... Det varierer mellom 550 og 575 på hver del, altså. Så denne her kabelen her, den skal gå fra Smestad til Ris transmalstasjon. For vi skal ha ned et sånt større luftstrekk her, altså, når den er som ferdig. Det lengste strekket du har vært med på? Det lengste strekket jeg har vært med på, det var på 612 meter. Det var det lengste. Og da hadde vi vel 100 mann som dro. Kom igjen, gutter! Legg dere godt i selen, alle mann! Så prøver vi inn. Dra samtidig med maskinen. Kom igjen. Samse tak nå, så får vi den i gang. Den rusler og går. Legg dere godt på tauet, alle mann.
Og bruk hele kroppen, ikke røkk. Der har vi taket på den, ja. Kom igjen. Og samse tak nå. Aho. Og vi har tatt den før. Aho. Egg og påske hører sammen, ikke sant, Sonja? Ja. Her vi sitter og tenker.